Technician's Brewery. Seriously random. Hei, velkommen til kanalen på norsk. Vi inne på klubblokalet til Askim Ølklubb. Kai Henning, Geir. Vi skal brygge et konkurranseøl I dag. Kan ikke du fortelle litt mer om det? Det vi skal brygge et klassisk hveteøl, som har fått navnet Hvete Snacks, som blir på mer klassisk røffelig 5,5% og bedre bryg. Good stuff, som det heter på nynorsk. Nå har vi gassen gående for å varme væskevannet. Jeg skal ta en kjapp liten demonstrasjon av oppskriften. 43,4% med pale og vetemalt hver seg, og så det syremalt 2,7% og karapils for å få litt skum. Så det Hallertau Myrtenfrø. Det bitter, aroma og smakhumle, og så det en gjær som da VB06 som skal brukes. Da kommer vi tilbake. Så kan jeg bare smelle opp I maltet her. Da har vi 11, litt over 11 kilo malt. Og vi skal altså ødelette, så derfor det pumpe der og sånn. Så ødeletter vi når det vannet da holder den temperaturen det skal. Så bare pumper vi inn unnafra opp, så unngår vi klumper. Alright, da vi inne her. Da har den fantastiske magnetpumpen min tatt kvelden. Men vi har fått det til allikevel, for det fall nok fra kjele til meskekar. Vi har underlettet en god del. Så da skal det være veldig bra. Nå skal vi bare finne en meskespade, og så det nesten helt tomt for vann I kjelen. Så da vetesnacksen veldig snart I gang. Klokka 12.54, så jeg regner med klokken 13.00 vi starter klokka på mesk. Ja. Så mesk litt I gang. Vi skal resirkulere litt dette her. Ja, pumpa har jo valgt å ta kvelden, så da må vi gjøre ting på en annen måte. Da resirkulerer vi manuelt. Da kan vi samtidig ta en liten peiling på tempen I mesken, så kan vi gjøre det. Vi mesker inn på 66,5. Da det ikke veldig. Hvis vi får den inn I ventilen der. Da vi på 66 grader, sier du sånn? Ja, 66 grader, 66,1. Ja, det I henhold til oppskrift. Så da vi fornøyd med det. Veldig bra. Da har Kai Henning begynt å skylle, for nå har vi mesket I en time. Og skyllevannet holder 77 grader. Og det gjør vi for å låse sukkerprofilen, for nå det en eske på rundt 1,057 I meskekarret. For rundt 14 briks. Så da begynner vi med å øke temperaturen da, for å låse sukkerprofilen. Og så skal vi ha bare 48 liter vi skulle skylle med I dag. 48 liter, ja. Ja. Først 13 liter I 10 minutter, og resten 20 minutter etterpå. Nettopp. Vi bestemte oss for å bruke en gjær som heter VB06. Men den gjæren hadde gått ut for et år siden. Så da bestemte vi oss for å lage marihaue. Det når du drar ut vørter fra mesken, og så tilsetter du gjæren altså på en sånn flaske som det her. Og så rister du inn litt oksygen, og så klemmer du den flat.
For å si det forsiktig, den, det ikke noe gærent med den gjæra der. Jeg satt den i sola for at ja, kjølte den mesken til tett over 30 grader, og så tilsatte gjæra da, så tenkte jeg at den kunne stå i sola for at den ikke skulle dette for mye i temperatur. Så det en veldig levende gjær. Kommer tilbake om litt, og så skal vi se hvordan den går. Jeg har nettopp klemt den flat igjen, den var steinar. Det sånn 10 minutter etter at pitchet gjæra oppi der. Good stuff. Så går det, Kai Henning? Ja, det bra. Nå har jeg hatt noen liter skyllevann. Ja. Så... Det blir bra. 17 av 35. Ja. Og da er det litt igjen, det så vidt. Her det ørter. Nå skal det kok. Det blir bra. Jeg har ikke nådd opp til temperatur... Hvordan ser det ut i dette nå? Er det tømmet her? Ja, jeg kan tømme det her. Hør da. Nå stenger vi kranen og sånn. Da tar vi tak i den rustfrie bøtta vår. Så, nå ser jeg får tippe den riktige veien nå. Så her da. Da slenger vi bare ned igjen. Og åpner. Da har det gått 5-6 minutter. Og nå den... Steinar. Så en veldig aktiv levende gjær. Så nå må vi ta den og ta korken og fikse litt sånn at flaska ikke går i lufta. Nå den steinar igjen, Kai. Så da får vi ta... Sånn. Så får vi klemme på nytt. Oi. Sånn. Nå må vi ta den ut i sola igjen. Jeg tenker den skal være god og klar igjen når jeg har fått kjølt den. Kjøltene har vært her. Det ganske rått. Frisk gjær, det liker vi. Da har det gått 5-6 minutter. Og nå den steinar. Så en veldig aktiv levende gjær. Så nå må vi ta den og ta korken og fikse litt sånn at flaska ikke går i lufta. Nå den steinar igjen, Kai. Så da får vi ta... Sånn. Så får vi... Klemme på nytt. Oi. Sånn. Nå må vi ta den ut i sola igjen. Jeg tenker den skal være god og klar igjen når jeg har fått kjøltene vært her. Det ganske rått. Frisk gjær, det liker vi. Ja, da vi ferdig med skylling, egentlig. Vi har satt på kok. Da tenkte jeg skulle kjapt bare ønske alle nye abonnenter velkommen til Teknikerens bryggeri og kanal. Her blir det bryggevideoer, det blir prating om forskjellige bryggerelaterte ting.
Det blir smaking av øl og whisky og forskjellige ting etter hvert. Og så det sånn at jeg jo medlem av Askim Ølklubb, så hvis det sånn at det noen som har lyst til å komme og hilse på, så har vi møte første fredagen hver måte. Og så utover det så har vi en ølfestival i midten av juni. Og altså 15. og 16. juni i år så det ølfestival i Askim. Der dere hjertelig velkommen. På fredagen så det hjemmebryggerkonkurranse. Skal det øl vi brygger i dag være med. Jeg stiller med et øl, og i hvert fall kanskje flere. Jeg vurderer nemlig å lage et årsøl til det. Så tusen takk for dere som har kommet til nye nå til kanalen min. Det blir flere norske videoer. Jeg skal snakke litt om vannjustering. Og litt forskjellige tekniske ting etter hvert. Og så det tiden å smake på vørteren. Dette jo da et hveteøl. Og jeg lukter at det hvete oppi der. Og jeg lukter også karapilsen. Lukter litt sånn karamellisert kønn, når jeg sier i hvert fall. Så cheers! Meget lovende for et vettøl. Da har vi fått skylt oss ferdig og fått 68 liter til kok, sånn som vi skulle ha, ifølge beskriften. Så her 70 liters merke. Og vi kjører på gass. Så nå nærmer det seg 70 grader. Ja, det går ganske radig på gass. Litt starsandbad. Yes, da vi inne på en ganske hard kok. Fordi vi hadde ganske lave verdier av sukker. Vi var nede på 1,030. Så vi kjører litt hard kok nå. Nå vi på 35. Og vi skal opp til 48. Så da kjører vi på. Siste humletilsetning. Har vi ikke konsentrert oss om å filme de andre, men da går siste i. Hallertau, middeltru hele veien. Bitterhumle hadde vi. Vi hadde en smakshumle på 20 minutter, og nå får vi en aromahumle på 5 minutter. Ja, da vi i siste fase her. Vi driver og bruker en motstrømskjøler. Det dere som ikke vet hva det så det sånn at det går vann inn her, og så kommer det ut igjen der, og så er det et lite rør inni disse, inni dette kobberrøret her, som også i kobber. Inni der går det da vørter som kommer fra denne kulventilen. Den har vi da strupa til at den kommer ut på sånn cirka 20 grader der. Og ja, oppi her så har det dannet seg det vi kaller for proteinskyer da. Ellers så vørteren klar og fin. Det litt imponerende, for jeg har ikke brukt klarningsmiddel i dag. Ikke brukt noen overflok. Og det fordi at dette et hveteøl som skal være grumsete. Men det like fullt imponerende da, synes jeg. Så sånn ser det ut oppi her. To humleposer. Den ene tror jeg ligger i nærheten av uttaket, rett og slett. Altså, den nå tåka seg til her, sånn. Dette blir bra. Tror jeg. Greit, da vi kommet til det siste vi gjør før vi pitcher gjæra. Det å skape litt levelige forhold for gjæra og gi en oksygen. Ren oksygenflaske der, en 0,5 mikron brusestein. Den går ned i bøtta i ett minutt. Sånn. Nå ser jeg at det bobler seg fint nedi der. Og prøver å gjøre litt rundt. Flytten litt. Vi kan strupe den litt, men det ikke så riktig så mye. Sånn cirka? Ja. Vi gjør litt rundt i den.
egentlig hatt en sånn flowmeter på den, men det har jeg ikke gitt enda. Men det ikke så forferdelig dyrt det oksygen heller, det holder ganske lenge, så nei, da får jeg bare sørge for at det nok. Så må vi ta en titt på, har vi truffet på tallene våre? Oppskriften sier 1048, og det har vi faktisk. Vi har også et refraktometer her, jeg vet ikke om jeg klarer å... Der. Det er litt mørkt, men ja, vi ligger på 11,6 brix, som tilsvarer 1048. Og i oppskriften, så original gravity er på 1048. Så da har vi fått til en ganske bra bryggedag igjen. Da har vi kommet helt til det siste punktet på bryggedagen. Vi har da pitchet gjæra, og så har vi satt den på plass i gjæringsrommet vårt på klubben. OG ble da 1048, og det da Kai Henning Mo som stiller med denne i hjemmebryggekonkurransen til Askim Ølfestival 15. juni i år. Tusen takk for at dere så på. Jeg er ikke helt sikker på hva slags video jeg kommer til å lage på norsk neste gang, men det blir ikke fryktelig lenge til. Så blir det dere som er helt nye, så blir jeg glad for de som abonnerer. Hvis dere vil være helt sikre på at dere får beskjed med en gang det kommer til en video, så finnes det en sånn bjelle ved siden av abonner-knappen. Da får dere beskjed med en gang. Så tusen takk igjen for at dere så på. Håper jeg det at video på norsk var bra. Jeg valgte å gjøre det med bryggedagen som Kai. Det Kai som har brygget, men jeg har bare bistått. Technicians Brewery. Seriously random.